If you're going to have a market in healthcare, you need to have a price signal and a price mechanism, don't you? Yes, certainly. And the Americans had already developed one called the Diagnostic Resource Group, or DRGs. DRGs, we have them in Norway as well, as you know. Do you? Yes. Well, we have a similar version in the UK called HRG. In order to have market mechanisms work, a system was developed to put price tags on each particular procedure in the healthcare. Diagnosis-related groups are a practical tool to reimburse very complex medical procedures, because you can't pay every syringe, every suture, every plaster, every pill individually. Building on a diagnosis or on a procedure is a good way to find a system to reimburse medical procedures. We introduced a new system of pricing by which you actually set a price for each operation, a hernia operation, say, or a cataract operation. You set a price for it, and then if a hospital did those operations, they received the price. DRG-systemet utviklet opprinnelig I USA for at forsikringsselskapene skal få en enkel, forutsigbar prisliste. Så systemet som da nå brukes I den offentlige helsetjenesten I Norge da opprinnelig laget for et privat system. Man kan veldig lett skjønne at man må ha et prisingssystem når man har private aktører. Men hvorfor skal man ha det I et offentlig system? Hvis vi har en normalfødsel, så får vi jo et visst antall kroner for det. Vi får ca. 12 000 kroner for fødselen, og så får vi ca. 6 000 kroner for det arbeidet som med ungen, altså den nyfødte. Så det 18 000 til sammen for en normalfødsel. Hvis det derimot en komplikasjon underveis som fører til at det blir et keisersnitt, så får vi ca. 35 000 kroner for det hele. Og så det jo sånn at det blir flere DRG-poeng hvis det komplikasjoner. Og det jo på en måte riktig I og for seg, fordi at det mer arbeid med en komplisert fødsel enn med en normalfødsel, men hvis vi legger en vakuum fordi at det langsom fremgang, så får vi jo 10 000 kroner mer. Og så kan man jo spørre seg om vi virkelig har integritet nok til å ikke legge vakuum der vi ikke trenger det. Man kan jo stå og trykke med mora en halvtime ekstra og så få til en normalfødsel, eller man kan legge på en vakuum og få en komplisert fødsel. Resultatet blir jo like godt I begge tilfellene, men vi får altså mer betalt hvis vi legger på vakuumen. Så det jo noe å være obs på. Ja, så det prislappen på den dama vi har. Ja, det blir på en måte det blir navn og fødselsnummer skrevet der, og så blir det kodet inn I pass, og så går det til økonomiseksjon som sender det til departementet, og så får vi inntektene av det. For meg så det fryktelig vanskelig å se da, utifra det her, at det gjør meg mer effektiv hvis jeg ikke får til en normal fødsel, for eksempel. Det står jo ikke noe her om omsorg og alt det andre som Nei. Som ikke gir penger. Ja. Ja. Da får nå bare styre dem som kan. Ja. Hvis jeg står og hjelper en dame mentalt gjennom en fødsel, så ikke det målbart, fordi at det så lite konkret, og det ikke noe mal på hvordan det skal gjøres. Det var jo legen som sendte meg hit for at ungen var så stor, liksom. Det gruer jeg for, det gjør jeg virkelig. Within a price tag system, it's obvious that certain diseases will be seen as more profitable than others. If you're pricing things at the level of a procedure, then people will begin to do more of those procedures, and everything becomes slanted and distorted. Simple and predictable diseases are easier to treat and give a more predictable profit. And this way, people in the least need of it can be given priority within such a system. Man kan få uheldige dreininger, og spesielt da dreininger som går bort fra å behandle kroniske syke, som tunge pasienter, som det vanskelig å gjøre friske, og som det ofte satt en relativt lav DRG på. Enten man vil det eller ikke, så blir pasientene klassifisert som lønnsomme og ulønnsomme. Og hvis man begynner å prioritere ut fra den kunnskapen, ja, da bryter man med det grunnleggende prinsippet fordeling etter behov.
I think what has happened in the past 2-3 decades is that people have lost the historical perspective. People don't remember or don't have the experience of things long past when people didn't have equal access to a good health medical system. I think the Norwegian healthcare after World War II was much inspired by the discussions in Britain during the World War II. The nightly siege of London has begun. The city is dressed for battle. The idea of the NHS was really born during the Second World War. Churchill wanted people to feel that they were fighting for a better future. They had to feel that they were fighting for something for themselves. I think they thought, we want a society where people help each other when they're in trouble. We wanted a society of solidarity. Today, the morale of the people is higher than ever before. They are fused together, not by fear, but by a surging spirit of courage, the like of which the world has never known. If everybody is paying taxes, the people who have the misfortune to be sick are supported by everybody else. Just as in wartime, if it has to be done, it has to be done. We've got to meet the needs of peace with the same determination, and we were bankrupt when we set it up, but we said the health of the nation is as important as the security of the nation. I'm really looking forward to a few days of quiet discussions up in the mountains. It might give us some perspectives. So now, if you were to be taken ill here, yes, how would I get to the nearest hospital? Oh, from here on, you would have to need a helicopter. I think the advisors behind the present healthcare reforms have grossly disregarded what makes people tick in the health services. It is not true, even that most doctors, and certainly not most nurses, they're not motivated by greed. They're motivated by the satisfaction of actually doing good work and seeing the results of happier people, people with less pain and so on. It's wonderful. It's a wonderful occupation. But once it becomes a business, it's not wonderful. It loses all its charm. Jeg blir provosert av det evinnelige fokuset på penger. Jeg utdannet jordmor og stortrives å jobbe som jordmor når jeg får gjøre den jobben jeg utdannet og satt til. Sånn som det har blitt nå, når det stadig blir mer og mer, vi bruker jo mye mer tid på dette her enn hva vi bruker på det vi skal gjøre. Du må liksom passe på hvilken hoveddiagnose du har. Sånn at hvis mor er syk, så må den komme først da. Hvis mor har en sykdom fra før, så er det viktig at den kommer på først, for den utløser mest penger. Etter hvert så er det jo blitt mer og mer styring fra toppen ut fra økonomiske overveielser, hvor utgiftene ofte blir veldig fokusert da. Hvis du er en god postlege, så skriver du pasienter ut og skaper rom for nye opphold og nye DRG-poeng som gir inntekt til organisasjonen. Da får du klapp på skulderen av ledelsen. Altså
Why insult those people by treating them as if the only way that they work well is to think about buying a second yacht or a third home in some tropical country or something? It's ridiculous. Man lager disse systemene for å få helsearbeiderne til å tenke penger. Penger, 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 økonomi, effektivitet. Men hva skjer hvis du faktisk får det til? Vil de tenke økonomi og penger på den måten som politikerne ønsker? Whenever there's a commercial contract and fee-for-service, one of the perverse incentives is that people will try and game the system, and so they are more likely to engage in fraud and embezzlement. Now, this is something that is never talked about when governments bring in the DRG system. Creative coding. Yeah, creative coding, let's call it that. Yeah. With our system, the income is to the hospital, so it's no personal gain. No. So the money you get in, you spend on patients. So most cases is, you know, it's a way of surviving, and I've been talking to doctors telling me how they, to be able to treat the patients, they lose a lot of money on treating. They take a lot of easy, profitable patients to compensate. A trade-off, you know, I take 5 of these I lose money on, and I take 10 of those. Jeg ikke med på at komplikasjoner som jeg vil unngå, skal jeg nå liksom nesten begynne å gjete på, fordi at da får vi mer penger. Og så lager jeg stor rift, så yes, Gunhild, i dag har du gjort en kjempejobb. Det var litt sånn at vi lager komplikasjoner, men... Det at vi har fått diagnoseskjemaene i hendene får det nesten til å føles som at vi skal tenke sånn. Ja, det er jo sånn, jo flere diagnoser vi ringer rundt, jo mer penger blir det jo, så det blir jo på en måte... Sånn husker du ikke her tidligere i år når det var snakk om at vi kunne ikke få inn vikarer for at vi hadde for få fødsler, eller for normale fødsler i januar, og da måtte vi straffe i februar for at vi hadde tjent for lite penger. Ja. Det er feil fokus. Fullstendig feil fokus. Det er ingen system som er så effektivt som systemer basert på tillit. Har du ikke tillit, så må du ha masse systemer for å styre og kontrollere og monitorere hva aktørene gjør. Har du tillit, så trenger du ikke det. I think without trust within the system and from administration to the professional people in healthcare, without trust, nothing will actually work. This really begins with the assumption that the doctors are in some way the enemies of the patients, that teachers are in some way the enemies of the children in schools, and so on, because that is the relationship between a provider and a consumer in a market. The consumers can never trust the providers because the providers are working for their own profit. That is the assumption. Well, if you assume that, then it will become true. Det tar lang tid å bygge opp tillit. Det kan ta 1 sekund å bryte det ned.